bra, Anders. Vi får se. Er det bra? Og det graver ut under, hvordan får du det? Ja, fortsetter bare ut av den femmeren til venstre på krana. Ja. Der kommer det til å stå et bygg for deg. Så her er gummiskogen, Anders. Gummiskogen er hele siden på baksiden her. Så nå har du Grøndalen og sånt over der, og Helsefjellet der, senteret mye der. Så vi tar taxi tilbake, ikke sant? Det er det som vi henter der. Det er mange ruter, ikke sant? Helt herfra, hele veien bort. Ja. Fint. Det er veldig fint skog, og det er ikke så tett. Det er det som er, så det her så er litt godt å kjøre på ski. Så kan du fint holde litt sånn flyt. Ja. Men det er bare... Det er kjempefint. Hæ? Det er kjempefint skog her. Det er så fint bare bjørk. Det er helt genialt. Jeg tenkte vi gidder ikke å kjøre etter dem, tenkte jeg. Hvor mange høydemeter er det her? Det røde huset? Ja, litt øvre. Fint da. Det er bare å kose seg ned nå. Ja, ja. Ja, men hvor den da? Var den ned sånn, eller? Vi skal ned på sletta der. Vi skal egentlig bare... På den kuren der nede, liksom? Ja, over det jordet nede på der. Vi skal bare holde den ned på siden her. Ja.
Sorry. Nå blir det frys litt. Det var kaldt med det. Jeg elsker sånne dropp, ja, for den litt mykt og lang på. Her er jo bare å droppe ut her. Den sånn, eller? Rett ut på snarere. Sånn. Sånn. Er du der? Nei, det greit alt det, ja. Kjør seg ned mellom der. Bedre frikjøring enn det her får du nesten ikke at det er kanskje sånn stranden av noen sånne. Det er kjempefint. Så er det sånn plass mellom trærne, så er det sånn. Og så er det ikke akkurat oppført her. Nei, nei, nei. Hei, jo. Det er kjempefint. Det er en del så mye helt ny. 30-40 i går. Så legg. Legger det seg opp til vintertransport her, snø og gummi, ikke sant? Ja. Tur det her, altså. Sånn snutt. Over der og ned, eller?
dette her gøy da. Ja, her det bare... Den var litt dratt også.